Kennard. Ian. To. Kjør. Her i gang med dagens andre panneløp. En hubbe, to løystøyengar sto på strek. Kjemper det om føringen. Det er to løystøyengar som trykker litt på en hubbe nedover startsiden. Fra 20 meter tillegg da, tre Skarvikens maskott. Deretter fra 60 meter tillegg så er det fire Kolmans Polartøsen som er best i gang. Har bak seg fem Aries. Så da fra 100 meter tillegg seks Ungmann. Fra 180 meter tillegg har det vært en pangstart på Ernst Rolf som har passert sju Hults på Mir som sto på 160 meter tillegg. Imot oppløp for første gang to løystøyengar nå i føring. En hubbe halvveis utvendig med bak disse da tre Skarvikens maskott. Om galoppen svirt var seks Ungmann, oppe som fjerde er fem Aries, innvendig den fire Kolmans Polartøsen, selvfølgelig seks Ungmann. Noen lengde foran åtte Ernst Rolf avslutter det hele gjør sju Hults på Mir. Opp mot passering er rundt igjen til mål da, med to løystøyengar i føring, har utvendig en hubbe, fortsatt en 10-15 meter til tre Skarvikens maskott, 20 meter bak den har vi fem Aries i par med seks Ungmann. Seks Ungmann som er innom galoppen igjen. Finner beina fort, men taper noen lengde på galoppen. Oppe som her bak seg da, nummer fire Kolmans Polartøsen, utvendig den åtte Ernst Rolf, 40 meter til sju Hults på Mir. Ut på siste bortre langside så er det galopp også for fire Kolmans Polartøsen. Det er to løystøyengar i føring da med en hubbe på utsiden. En par lengder fortsatt til tre Skarvikens maskott som nå legges ut i annet spor. Med som fjerde er fem Aries, utvendig den åtte Ernst Rolf via drøye spor seks Ungmann. Seks Ungmann som galopperer igjen. Galopperer også tre Skarvikens maskott. 500 meter igjen av løpet da, med to løystøyengar i føring. Kort galopp for en hubbe på utsiden, opp som tredje åtte Ernst Rolf ned mot siste sving. Deretter som fjerde fem Aries utvender den seks Ungmann. Så noen lengder til tre Skarvikens maskott, nye lengder til sju Hults på Mir, fire Kolmans Polartøsen. Det er to løystøyengar i føring når vi svinger inn mot oppløp. To løystøyengar for nå selskap av åtte Ernst Rolf. Åtte Ernst Rolf oppe på siden av to løystøyengar. Så er det åtte Ernst Rolf som sier ifra litt nedover oppløpet med som tredje en hubbe ut i banen. Avslutter seks Ungmann bra sammen med fem Aries. Det er åtte Ernst Rolf der foran nå. Åtte Ernst Rolf med et par lengder til to løystøyengar deretter fem Aries, seks Ungmann. Det blir Linn Kristin Flatøvne og Ernst Rolf som tar hjem dagens annet på en løp. Inne foran fem Aries, tredje to løystøyengar. Thank you.
Ja, det var helt fantastisk. En 48,8. Skal få blomster og gavekort her, Linn. Ja, gratulerer. Tusen takk. Ja, hva skal vi si om Ernst Rolf? Han beviser vel nå at han er den beste ponnien i regionen i hvert fall. Han er helt fenomenal. Han gjør noe sitt beste hver gang. Og hva sier du, 48,8? Liksom det er nesten sånn at det har blitt en naturlig for han å gå det. Ja, det er ganske fort. Det har vært på en klassatt bane. Han er ikke så glad til det, men kanskje en jævlig lel. Si litt om din egen fremtid innen travsporten. Du har begynt å kjøre et løp her nå og fått kjørt en fin Ernst Rolf. Skal du ta ut lisens at det er verdt å kjøre hest også? Jeg er usikker på det enda, men det blir sikkert etter hvert. Hvor ambisiøst skal det være da? Nei, vet ikke. Tenker på å være amatør og så kjøre litt og ha det som hobby, eller tenker ikke på det som yrke og kanskje prøve å bli travtrener en gang i tiden? Nei, å være travtrener tror ikke jeg i fremtid. Jeg holder på å utdanne meg innen barne- og ungdomsarbeider, så da skal jeg heller satse på det som hobby. Ja, og da har du i hvert fall en fin start her med Ernst Rolf, og vi gratulerer så mye. Tusen takk.